Til ein tekstur som baptistar bruka, tar tvoi halda at det ikkje ber til å missa frelsena. Det var bare ein tekst. Alt annet mot oss sni fundiane, snæra og rondja og borstuforklara. Vi klaukon åren borsturforklara der Guds år. Tar det gilte tekstur til Johannes 16. Fra nutjo. Jeg bygger fyrir tøymon. Jeg bygger ikke fyrir høymon, men fyrir tøymon som du er givet mer, til at tøyrer er tøyner. Og atler moiner er tøyner, og tøyner er moiner, og jeg er dormetter ui tøymon. Og nu er jeg oi meira ui høymonon, men heser er ui høymonon, og jeg kommer til tøyn. Høyla i feir, varvoit, tjøkken egna navn tøy som du er givet mer, er tøy meg å være 8, og så vidt er det. Varvoit. Varvoit tøy ut her, varvoit tøy ut trunne, varvoit tøy ut tøy støv, tøy standant støv, tøy ikke fatla. Sjålvan det til. Varvoit. Vers 12. Men jeg var tja tøymen ui høymenon, varvoit i tøy ui navnetøynen. Tøy som du gavst mer hev i varvoit, og ongen av tøymen i borstemistur, utan glæt og narsjoneren, at skriften måtte være oppfyllt. Ongen av tøymen i borstemistur utan glæt og narsjoneren, at skriften måtte være oppfyllt. Ja, det er sannøyd. Ongen av tøymen ble borstemistur utan glæt og narsjoneren. Hvordan døy så hinner, som sintar er, frafallner, hårebukkar, drukkenboltar, dytten datter, allukal farin til himmels, det tar vi av i frelster. Nei. Det helt ut til endan. Det var så satt og sterkt og fast tryggvande at det ble seia i sjunter, krossfester opp og nyer. Jeg vet ikke. Alt det her, halshøgter. Atler døy martyrdeia utan Johannes. Apostelen Johannes. Atler døy martyrdeia. Men glæten av sonen, han var borstemister. Han ble borstemister. Her var en som ble borstemister. Men hetta sier så støvna om Jesu 12 apostlar. Ja, vi vet at det. Det er det som så snart var det, det er hva vi kunne si om tøys. Så snart var det ved tøymen. Men hit, hva skulle vi lære, hva skulle vi si, hva skulle vi trykva? Det er alt det som er å lyse for deg kvöld. Johannes 15 til dømes, vun tre i grøynene. Dette sier Jesus vi søgna lærersvannar. Valsikna øydekom, verand i mer. Verand det ikke verand i mer, så ber det ongan avvøkst, så ber det høgter av. Han sier det vi tøys. Tid er i grøynene, hver er tid? Apostlene. Det vil si, tar feta av til, jeg må være verand i Jesus. Annars ber jeg ongan avvøkst, og så blir høgter av, og så blir brentur. Ja. Vers 15 sier han, jeg ber ikke at du skulle tidse tøyr ut ur heimenon, men at du skulle varvoida tøyr fra til ytla. At det er ytla som å nema tøyr, det er ytla som å tøla tøyr. Det skiljer vi fra resten av skriftene. Og varvoida tøyr, ja. Så jeg ble varvoister til det øvde av falla fra, av vujja borstur. Det er en andalig varvoiding, det er å være varvoister usen i andelig støv. Sjåan det er det til. Ja. Dette vil du lykke å forklare. Så som jeg sier på det, så er det så løs at
ikke kan skilja meg fra Jesus. Ingen kraft utanfyr. Utan ått til min egen vilje. Men ingen kraft, ingen djevel, ingen mævur, ingen måttur, ingen tign mer en så stor høttan at hvis jeg stand i trunne at det kommer mot meg at jeg ikke kan sikre mot det. Nei. Det som sikrar heimen til okkara trygg, og okkara trygg ikke okkara trygg og at vi kunne nekka. Okkara trygg okkara trygg av Jesus. Så tar jeg verande i hånden, verande i trunne, stand i trunne, blir vi stand i trunne, blir vi trygg av han, blir vi halde ut, fyllt i hånden, ikke avnokti han, ikke avnokti hans frelseverk. Men kjennest vi han for mannen. Så snar sikrer jeg. Og ikke kan skilja meg fra honom, men hvis jeg ikke vil være verande i honom, jeg avnokti han, hvor ikke borster, være tøltur av svika fullseme sindarinnar, da av vår vittløyter, ut i synd, borster fra sannløykanen, så sast mun synd, og da vil jeg kalla en syndar. Nu sier vi altså til 4 Peter, det som løs her i Janen. 4 Peter 5, 19-20, som løs her i Janen. Som vend atter, og min sal må ta frelsast fra deia. Så deir, så du andliga deir, og dorst du, så du na sinter satt der, du kommer du ikke til himmels, så løys. Jeg behøver ikke. Oi, jeg som nekker evig frelst, og jeg er evig frelst. Jeg evig frelst nu, og i trunne, og i Jesus, hvis jeg standande. Jeg veit meg frelstan. Heile anden, sjálfur anden vittnar vi anda munnen at jeg er Guds barn. Jeg er Guds barn, og i trunne. Men jeg krever jeg passe på meg. Det er ikke lukka mykje hos i livet. Det er ikke lukka mykje hos jeg fer i kjøkken verina. Hos jeg vandrer her i ver, som man sier. Hos jeg pøylagrums fer her i ver. Nei. Men jeg elsker Rom 8. Fra 35 og ut. Derfor jeg leser her til endan. Hvor skal et skilje okkom fra kærløyga Kristus? Skal trongsla, eller nei, eller ætsøkn, eller svøltur, eller nakne, eller vai, eller svør? Og så skriva stendur, fyrir tøyna søk vera vi drypnir allan dagen lengan, vid vera roknair som seigur til slatringina. Nei, og i öllum hesum tingunum, eller i öllum hesum tingun, vi meira enn sigursvinnarar, tjøgnen han som elskar okkum. Særst du? More enn sigursvinnarar, more than conquerors, through him that loved us. Til vi må vera og i honom og komme tjøgnen han. Og tjøgnen han. Genga og tjøgnen han. Liva liv i tjøgnen Jesus. Vi mer enn sigursvinnarar tjøgnen han som elskar okkum. Mer enn sigursvinnarar. Fullkomna sigur. Og Jesus hans sigur okkara, veist du. Tar av sigra og honom vegna blau lampsins og vittnesborasjons. Blau lampsins, tryggva Golgata, tryggva Jesu blå vi. Og vegna vittnesborasjons, til å vittne om han, blå vi og vittne om han. Og ikkje slakna, ikkje djevast. Ikkje djevast ut fyrsta treste, men halda byrjane av tresten og støvfast fram at endan, halleluja. Vers 38 her. Du at sannførder at hverskje deg, edla loiv, edla ønglar, edla fyrstadømer, edla måtter, edla ting nuverande, edla ting som koma skulle, edla hadd, edla dubt, edla nekar annars skapningur, skal være først for å skilja okkom fra kærløyga Guds, som oi Kristus Jesus her okkara. Her kærløyga Guds. Så måste du være oi Kristus Jesus, for å være oi kærløyga Guds. Her kan du ikke skilja det. Du ikke oi Jesus Kristus, så du ikke oi kærløyga Guds,
og så du atskiltur fra kærleika Kristus. Du måste vara verande i mer, sier Jesus. Vere verande i mer. Og lær deg å lese. Lurt ikke mer til falslæreren. Lurt ikke mer til som lærer øyne frelst er frelster. Til en satanisk falslærer. Johannes 15, 18. Det sanna vintreie, og feir min vinkarsmæveren. Hver grøyn i mer som ber ikke avvøkst, teker han borster. Og hver grøyn som ber avvøkst, henne ønsker han, at hun må bære fram møyre avvøkst. Nå det til røyner jøkken året som jeg har tala til kom. Vær i mer, blod i mer, vi et i et, arbeide mi, og i tikkun. Og så grøynen kan ikke bære avvøkst av seg sjálvare, utan hun vil verande i vintreien. Og meira kunne tid, utan tid vil verande i mer. I vintreie tid grøynanar, han vil verande i mer, og i honom, en samme ber fram miklan avvøkst. Avvøksten kommer fra vintreien, vet du. Det ikke to. En grøyn som inne i vintreie, hun hanker bare her. Han spekulerer ikke på det. Han bare plantet inn i stammene, og så kommer saften tvers jøkken henne. Og i rett der tog så kommer frukten fram. Det er også grønne ikke om. Hun skal bare være i vinteren, men de ikke i vinteren? Begynner røtene av løsene, og kommer noen ser, og hun lukker som bare lukker hanker her, og saften ikke kommer ur vinteren ut i grønnene. Så kommer ikke frukt, og grønnen dør. Og hva gjør du når de grønnen tar i varen kommer? Du samler at de grønnene kommer, og brenner der. Den eldren her, han helvete. Vers 6. Om en mæver vil ikke verande i mer, vil han kastet fram som en grønn og vil fallnaver. Fallnast altså. Og menn savnet der og kastet der inn i elden, og der vil det brent der. Brent der. Om det vil verande i mer, og årmåne vil verande i tikkun, skulle det ombya hva det vilja, og det skal være gjørst tikkun. Der vil det brent der. Hver vil det brent der? Du gavast hvis du ikke kan svære til rett. Hvis du ikke kan svære til rett, så er du en bibelskur avvite. Så er du en bibelskur analfabeter. Og største bibelskur analfabetene, det er det som er gynnt av seminariet. Han som bare har lyset Guds ord lett å bare tale for seg selv, han vil lære halkandan. Markus 9. Fra 3:4. Om håndtun voldet er møgnboa, skjer han av. Det er bedre ikke at det er gengen til løs vannfører, enn, hevande tver hendur, er færre inn i helvete, inn i elden, som aldri skal være sløkter, hesten elderen, som ting for er brent ui, er helvete, inn i helvete, inn i elden, som aldri vil sløkter. Her ormer tar at døyr ikke, og eldren vil ikke sløkter. Trygg for Guds året, og vil verande i Jesus.